Der kan også starte en jenta gårde med samtlige. Elegant Rock bryter litt ut. Det innvendig nummer to, A Million Dreams, foran nummer tre, Sign of the Times. Lenger ut nummer fire, Catching Bling. Lenger ut også nummer fem, Elegant Rock. Hesten på vei ned bakken, innvendig nummer to, A Million Dreams. Har snauføring til nummer tre, Sign of the Times. Utenfor den nummer fire, Catching Bling. Så det har blitt et par lengder til nummer 5, Elegant Rock. Hesten på vei inn I svingen med nummer 1, A Million Dreams I føringen. Har den føringen til nummer 3, Sign of the Times. Nummer 4, Catching Bling. Og nummer 5, Elegant Rock. Hesten straks ut på oppløpet med nummer innvendig. Nummer 2, A Million Dreams. 3, Sign of the Times. 4, Catching Bling. Det innvendig nummer 2, A Million Dreams. 3, Sign of the Times. 4, Catching Bling. Catching Bling den som kanskje best gående. Men det nummer 4, Catching Bling foran nummer 3, Sign of the Times. Innvendig nummer 2, A Million Dreams. Så det nummer 3, Sign of the Times. Innvendig nummer 2, A Million Dreams. Nummer 3, Sign of the Times. Har en snau føring. Kontrer også nummer 4, Catching Bling. Det disse to du skal stå mellom. Catching Bling, Sign of the Times. Sign of the Times, Catching Bling. Catching Sign of the Times vinner I sin debut. Vinner foran 4, Catching Bling 2, Amil.